parte del comando individuale è slitter.com, nota io vedo, o best for that, euro in trovato in inventario, non c'è ogni valore di cui sparare. So, io lurer på hva dere har gjort i dag. Det var den 9 måneder nå. Det er 1. mai nå. Nei, ingen av det. Nei, nå kaller jeg meg noe annet her. Jeg kaller meg Norway. Og det er fordi at det er 1. mai, vet du, derfor så tar jeg og kaller meg Norway. Det er for sånn satt fokus på at det er 1. mai da. Og det er jo arbeidernes dag, folk som ikke vet det da. Det er jo sånn feiredag. For min del så er jeg jo ute og spilt da. Det er jo tradisjonen der jeg kommer ifra at vi har et barnetog, og det er med i korpset, det er lukket i korpset, så vi spiller opp, vet du. Og og se hvor lang han litt. Oi! Yes, jeg drapte noen. Nå kommer jeg i gullgruva. Joho! Jeg skal ha det lyset. Jeg skal ha det lyset. Jeg skal ha det lyset. Nei! Det gikk ikke å få det lyset. Og nå prøver jeg å få... Hvis dere synes at... nei, ja, det var jeg! Nå prøver jeg til det Bandicam som dere har befalt meg. Hvis dere synes det funker, så... kommenter i kommentarfeltet. Så skal jeg fortsette med det når jeg spiller inn spillvideo. Åh nei, nå er det en sharing! Åh, nå kom det Iman! Woho! Joho! En andre som død! Åh, yeah! Det er gullgruve! Oi, oi! Nå er gulig, hva vet du? Og da har du drept deg helt det, ja! Åh, nice! Nice, vet du! Nice, nice, nice! Du var enig om det, oho! Se hvor lang han har blitt nå! Det blir ikke veldig lang nå! Nå er det nesten ingen... Nei, nå blir jeg sparret inn her! Nei, nå er jeg tapt! Nei, nå døver jeg! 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 Vent og se, ja, opp og spenn meg inn nå, nå ser jeg meg var en god steam, og har det så bra, og alt gikk fint, og, nei, åh, se hvor lang jeg har vært da, jeg har vært så lang, åh, nei, men, vi kjører på igjen, fortsatt Norway, det kaller jeg meg, ja, åh, sand og sand, sånn, jeg skal prøve å komme litt lenger enn i sted da. Og da prøver jeg å få tak i Sherlock-on, skulle jeg få tak i sånn prikker, sånn mat da, som det heter i spillet. Og det er meningen i spillet, og blir svær, og så kom det seg på leaderboardet, og så ledetavlet som kjørte høyre der. Det er jo målet da med spillet da. Jeg har kanskje aldri til å ta igjen på førsteplass, og jeg har jo sykt mye poeng, så det, jeg synes det er mulig å prøve å ta den igjen. Åh, nei, det var nære på at jeg har spist en sværing. Så jeg lurer på hvordan helga og dagen dere har kjørt, så langt. Så kommenter det i kommentarfeltet, og så skal jeg sjekke ut 28 av den spesialen som jeg laget for noen dager siden, så kan du gå og sjekke ut den. Det der forteller jeg om veien til 28 av den, ja, og svarer på spørsmålet fra dere fans, fra dere fansen. Åh, nå ble jeg så lang, se hvor lang jeg har blitt nå, da. Åh, det var det, det trodde jeg at jeg skulle bli spist, men nei da, jeg overlever, vet du, jeg overlever, og steken, nå er det bra her, nei, gulve, sjekk ut, ka-ching, ja, men bare se at du likte videoen her, så kommenter du da, abonnerer og liker, så snakkes vi.